For lenge siden, rundt år 1910, reiste jeg alene i fjellene i Provence i Sør-Frankrike. Dette var en tid da jeg trengte stillhet og fred. Jeg gikk gjennom et øde landskap, nesten som en ørken. Det var ingen trær, ingen blomster og nesten ingen mennesker. Bare steiner, tørre busker og vinden. Jeg hadde gått i flere dager. Jeg så ingen hus, ingen landsbyer og nesten ingen dyr. Vannet var vanskelig å finne, og noen steder var det helt tørt. En kveld, da solen var i ferd med å gå ned, fant jeg endelig en gammelmann. Han bodde i et lite steinhus midt i denne ørkenen. Han het Elséard Bouffier, og han var rundt 55 år gammel. Han var stor, sterk og stille. Mannen inviterte meg inn. Han delte litt suppe og brød med meg. Han var veldig rolig og snill. Huset hans var enkelt, men ryddig og rent. Jeg lurte på hva han gjorde helt alene her i fjellene. Neste morgen fikk jeg svaret. Neste morgen våknet jeg tidlig. Den gamle mannen, Elséard Bouffier, var allerede oppe. Han gikk rolig rundt huset og gjorde seg klar. Jeg så at han hadde en liten sekk med mange små eikenøtter. Jeg fulgte etter ham. Vi gikk opp i fjellene. Han hadde med seg en lang jernstang og sekken med nøtter. Etter en stund stoppet han. Han laget et lite hull i jorden med stangen, la en eikenøtt i hullet og dekket det med jord. Så gikk han videre og gjorde det samme. Jeg så på ham og spurte, «Hva gjør du?» Han svarte enkelt, «Jeg planter trær.» Jeg ble overrasket. Jeg trodde ikke at en mann alene kunne plante så mange trær. Han forklarte, «Jeg har plantet trær i over 3 år nå. Hver dag planter jeg omtrent 100 nøtter. Noen vokser opp til å bli trær. Mange dør, men noen klarer seg.» Jeg så på ham mens han fortsatte å jobbe. Han var så rolig og fokusert, som om dette arbeidet var det viktigste i hele verden. Han sa at landskapet en dag ville forandre seg. Jeg forstod ikke helt hvordan, men jeg følte at denne mannen var spesiell. Vi gikk sammen hele dagen. Jeg hjalp ham litt med å plante nøtter. Da solen gikk ned, var sekken tom. Vi gikk tilbake til huset hans. Jeg var trøtt, men også glad. Den kvelden tenkte jeg mye på hva jeg hadde sett. En mann, helt alene, plantet trær i et øde landskap. Kanskje, tenkte jeg, kan han forandre verden med dette lille arbeidet. Tiden gikk, og jeg dro videre på reisen min. Jeg tenkte ofte på den gamle mannen og på trærne han plantet. Jeg lurte på hva som ville skje med dem. Noen år senere, etter Første verdenskrig, kom jeg tilbake til det samme området. Jeg ønsket å se fjellene igjen. Da jeg kom dit, ble jeg helt sjokkert. Jeg trodde først at jeg hadde gått feil vei. Landskapet var forandret. Det var ikke lenger øde og kjedelig. Det var grønt. Store, fine trær vokste der det før bare var stein og tørre busker. Jeg kunne høre fugler som sang, og jeg så små bekker med klart vann. Jeg møtte noen bønder som bodde i nærheten. De fortalte at vannet hadde kommet tilbake til området, fordi trærne holdt jorden fast,
og hjalp vannet til å bli værende. Nå var det også flere dyr som bodde i skogen. Jeg gikk tilbake til det lille huset til Elseard. Han bodde fortsatt der, akkurat som før. Han var eldre nå, men like rolig og snill. Han sa: «Jeg har fortsatt å plante trær. Det er mitt arbeid.» Jeg så på ham med stor respekt. Han hadde klart noe helt utrolig. En mann, alene, hadde forandret et helt landskap. Årene gikk, og jeg besøkte området flere ganger. Hver gang var det mer vakkert enn før. Skogen vokste seg større og sterkere. Nå var det hundrevis, kanskje tusenvis, av trær. Eiketrær, bjørketrær, og til og med noen furutrær dekker fjellene. Fuglene var tilbake, og de bygde reir i trærne. Hjorter og kaniner løp rundt i skogen, og små elver fylte områdene med vann. Landskapet var fullt av liv. Folk begynte å flytte tilbake til området. De bygde små landsbyer og startet gårder. Ingen visste at dette var på grunn av en mann, Elseard Bofir, som plantet trær i stillhet, helt alene. Folk trodde skogen alltid hadde vært der. Jeg spurte Bofier: «Hvorfor fortalte du ikke noen hva du gjorde?» Han smilte rolig og sa: «Det er ikke viktig at folk vet. Det viktige er at trærne vokser, og at jorden lever igjen.» Han var ikke en mann som ønsket berømmelse eller takk. Han var lykkelig med sitt arbeid, og han fortsatte å plante trær hver dag. Jeg forsto hvor spesiell denne mannen var. Mens mange mennesker ødela naturen, brukte han sitt liv på å skape noe nytt. Han jobbet for fremtiden, for jorden og for alle oss andre. Mange år senere, i 1945, kom jeg tilbake for siste gang. Skogen var nå enorm. Den dekket hele fjellene. Det var grønt og vakkert overalt. Trærne strakte seg høyt mot himmelen, og fugler sang i grendene. Bekker og elver rant klart og frisk. Hele området var levende. Jeg tenkte tilbake på hvordan det hadde sett ut før, øde, tørt og trist. Nå var det forvandlet til et paradis. Alt dette var arbeidet til en mann. Han hadde plantet trær i over 40 år, hver dag i stillhet. Elseard døde noen få år senere. Han døde stille, akkurat som han hadde levd. Ingen snakket om ham, og ingen visste hvem han var. Men arbeidet hans levde videre. Skogen han plantet ga liv til mennesker, dyr og hele landskapet. I dag er det mange mennesker som bor i området. De nyter naturen og bruker vannet fra elvene. Men ingen av dem vet at de skylder alt til en enkel, rolig mann med en sekk full av eikenøtter. Jeg tenker ofte på han. Han beviste at en person kan forandre verden, bare ved å gjøre noe lite hver dag. Likte du denne videoen? Trykk gjerne på tommel opp og skriv hva du synes i kommentarfeltet. Det hjelper oss å lage flere videoer som dette.